Stian Kristoffersen, kommer fra Krøsserøy, 17 år, kjører enduro. Jeg har holdt på med enduro i snart 2 år, kjørt aktivt i Norgescupen. Dette er første sesongen, så nærmer seg slutten nå. Det har gått greit denne sesongen her. Jeg er så vidt fornøyd, men jeg har trappet opp mye med treningen nå utover neste sesong. Jeg har fått ut en som har med virkesundagen å gjøre. Jeg lurte om jeg kunne kjøre en show på bussplassen her for en uke siden. Så, og for å lage et litt ordentlig show, så krever det litt planlegging og sånn. Så jeg har prøvd å lage en show som publikum kan synes er fett. Så jeg skal gjøre alt jeg kan for at de skal